Jeg vil starte med en tips når det gjelder studieteknikk I det faget her. Jeg la ut I går på Fronter en kort informasjonsvideo. Den ligger på Facebook-gruppa vår. Og det har også et bilde assosiert ved seg, nemlig dette. Og her det fire punkt på studieteknikk I vårt kurs som jeg vil anbefale at dere følger. De også overførbare til andre fag, men de spesielt snekret til dette vårt fag, mat 100. Punkt 1. Dere trenger ikke skrive om alt som på tavla. For det at 90% av det som I skriver på tavla står I kompendiet. Og hvis de skriver noe som ikke står der, så bruker de å si det eksplisitt. Prøv heller å følge med og forstå. Det vil jeg anbefale dere, men hvis dere vil skrive ned, og dere synes at det det beste for dere, da det bare å gjøre dere det dere synes best. Så det dere som bestemmer. Men ofte det sånn at hvis du skriver veldig, så greier du ikke å følge med hva som blir sagt, og greier ikke å absorbere det, men dette dere som bestemmer. Punkt 2. En ting å levere inn øvinger når de skal, man regner det også etter at løsningsforslaget blitt lagt ut. Altså regn gjennom dem en gang til etter innleveringsfristen, og da sammen med løsningsforslaget. For da ser dere hvordan dere har tenkt, og hvordan løsningsforslaget har tenkt, og så kan dere sammenligne, og da kan det hende at det faktisk ganske mange aha-opplevelser som kommer. Punkt 3. Løs oppgaven selv. Det lov å få hjelp. Det lov å få hjelp av med, hjelpelærer og ikke minst medstudenter. Og da kan du kanskje det går litt fort, og det bare å skrive av og sånne ting, men etter at du har skrevet av, så løs oppgaven på din egen måte, med dine egne ord, og løs det sånn som du synes det naturlig, for det da du får utbytte av det, og det da du absorberer det. Og så det fjerde punktet som jeg oppdaget. Skriv ut øvingene på papir, og ha dem foran dere, slik at dere har oppgaven foran dere på pulten og fjern alt annet. For det å holde på å scrolle hele tiden på en pitteliten mobiltelefon eller nettbrett, da mister dere fullstendig oversikten. Og stifte det også på siden slik at dere har rett rekkefølge. For det at jeg vil påstå at når det står rotete på pulten, så det til og med vanskelig for meg å løse oppgaven når jeg skal hjelpe dere. Så skriv det her ut, og det eneste dere trenger det oppgaven. Eventuelt løsninger, kalkis og formelsamling, som nå har kommet, det skal jeg si litt etterpå, om etterpå. Det kun det dere trenger, å legge bort alt annet. Slik at dere har en clean desk, bare det dere skal ha. Oppgave, løsning, formelsamling, kalkis. Ingenting annet, på papirform. Så bare et lite tips som ikke blir sagt av punktet her, da at hvis du gjør en oppgave, ikke bare vis at oppgaven, men oppgaver generelt, så alt du kommer frem til en oppgave og oppover, kommer vi til å bruke. Så hvis du skal gjøre en oppgave her nede, da forutsetter den at vi bruker det som oppgitt I oppgaven, og oppgave A, B og C og sånne ting, resultatet fra A, B og C, den må vi ofte bruke I oppgave D, E og F. Slik at alt fra en oppgave på og oppover, inkludert det som står I oppgaveteksten, ting vi må kunne, eller ting vi skulle må bruke for å løse en oppgave. Det derfor det så viktig å ha papiroppgaver foran deg, fordi at du trenger den oversikten. Og igjen så vil jeg si det at egentlig så står svaret I den foregående oppgaven og oppgaveteksten, der står veldig mye. Så hvis du ikke har det foran deg, så har du et så stort utfordring at det blir vanskelig for meg å løse oppgaven hvis du ikke har det foran deg. Greit. Det var det. Hvis formelsamlingen har nå kommet ut, det ble ferdig med å sent I går kveld, så den lagt ut på Himmeldex, og jeg skal annonsere det på Facebook I løpet av dagen. Så da går vi på dagens tema, som globale ekstremalpunkt, på side 184. Kan vi slå opp der alle sammen? 184. Og vi skal se og gå rett på et eksempel. Nemlig, vi skal igjen se på den funksjonen vi så på forrige gang. X I tredje minus 3 halve gange X
minus i andre, minus 2x pluss 7. Med den ene forskjellen at nå skal vi ha et begrenset intervall. Denne funksjonen her så vi på forrige gang. Dette er en tredjegradsfunksjon. Men da så vi for alle mulige x. Her skal vi bare se på begrenset x. Og vi skal tegne grafen. Og vi skal finne maksimum og minuspunkter og skille mellom de lokale og globale. Så der har vi funksjonen vår. Og da vil jeg bare gå egentlig rett på figur. På side 185 kan vi slå opp der. Så vil jeg ha den oppe, og så vil jeg prøve oppgave A. Løsning. Nå må vi lage verditabell. Og nå skal jeg prøve å bare tegne en prinsippskisse her. Slik at det blir sånn noenlunde rett. Oi, sånn. F av x som funksjon av x. Og den går sånn noenlunde sånn. Sånn. Og der har vi 3. Og der har vi minus 2. Og da ser vi på denne figuren der at det eneste forskjellen på denne og det vi gjorde forrige gang er at vi kutter av der og vi kutter av der. Og det er faktisk en stor forskjell. For det her, det er et lokalt maksimum. Et lokalt maksimum fordi at det er maksimum i nabolaget sitt. Så er det kongen på haugen, da er det maksimum i nabolaget. Men det er ikke det absolutte maksimum. For det absolutte maksimum, det er jo her. Som er cirka, ja, det er cirka 14. Så her er det absolutte maksimum, og det kalles da globalt maksimum. Så her er globalt maks. Det er dette punktet. Og hvis du ser her, så er dette et lokalt minimum, for det at det er minimum i nabolaget sitt. Men det er ikke det absolutte minimum, for det absolutte minimum er det punktet der. Og det punktet der er sånn cirka minus 4, sånn grovt sett. Det betyr at dette punktet her er globalt min. Det er det absolutte minste punktet. Mens de lokalt maks, det er disse her. Og det her er lokalt min. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet, hvordan finner vi potensielle kandidater til ekstremalpunkt? Nå sier jeg ingenting om det er minimum eller maksimum, men hva er det matematiske kriteriet for å finne et ekstremalpunkt? Hva er... Dette er et spørsmål jeg ikke helt skriver eksplisitt, så det kan vi slå på side 145 og skrive av hvis du vil. Hva er kriteriet
får ekstremalpunkt. Hva er det som skiller et ekstremalpunkt fra alle andre punkt? Hva er det som skiller et ekstremalpunkt fra et annet punkt på grafen? Ja. Ja, tangenten i punktet, altså deriverte i punktet, brattheten er null. Så brattheten i bunnpunktet og i toppunktet, uansett om det er maks eller min, er null. Altså, ekstremalkriterium kriterium er at f derivert av x er lik null. Altså, stigningstall er lik null. Altså, brattheten er lik null. Men da spør jeg spørsmålet. Hvis det hvis brattheten er lik null der, hvilke ekstremalpunkt vil vi fange opp da? Bare de lokale, eller vil vi også fange opp de globale? Vi er enige om det at brattheten er null der, og brattheten er null der. Men for så røde punkter da, er brattheten null der? Nei, den er ikke det. Her er ikke brattheten null. Så betyr det at dette kriteriet her, om at den deriverte lik null, det gjelder her. Det gjelder her. Men det gjelder ikke her. Så det betyr at randpunkter, altså endepunktene, er vi nødt å sjekke eksplisitt. Så disse to røde karene her, de er ikke bestemt denne punktet der, så de må vi se eksplisitt på. Altså, i dette tilfellet i hvert fall, men sånn er det egentlig generelt, at randpunktene, men da skal vi se kommentaren først. Randpunktene, det her står ikke sånn formulert i kompendiet, så det kan vi skrive ned på side 185. For på side 185 så har vi litt plass, tror vi. Helt nederst, nede for figuren. Randpunktene må sjekkes eksplisitt. Det betyr sjekkes eksplisitt. Sitt også for seg selv. Den må vi ta som en egen case. Og det vi ser forskjellen da, er det at når vi hadde den andre figuren, så det kan jeg ta og slå opp for dere, der vi hadde den figuren, ja, det var vel faktisk, del 1 det i kompendiet. Der hadde vi, det var den samme figuren, bare at der går den til uendelig i begge plassene. Altså der kutter vi ikke grafen av der og der, der går den ned til uendelig her, og opp til uendelig her. Da kan vi faktisk skrive på, for det står ikke i figuren hvis dere har del 1 foran dere, eller så kan dere gjøre det senere. Det der, hvilke ekstremalpunkt er dette? Lokalt eller globalt maks? Lokalt, ja. Hvorfor er det lokalt? Hvorfor er dette lokalt maks? Det er riktig at det er kriteriet, ja, det er helt rett, fordi at brattheten er lik null. Men det er ikke begrunnelsen for hvorfor det er et maksimum og ikke et minimum. Men det er helt riktig som du sier. Ja, det er det høyeste punktet, ja.
Men det kunne høyest i nabolaget sitt. Det punktet her, for eksempel, det er jo høyere. Og det punktet her oppe, nå er ikke tegnet lenger, for det arket er slutt. Men punktet der oppe er jo enda høyere opp igjen. Så da er spørsmålet, det punktet her, er det et lokalt eller globalt maks? Det er lokalt, ja, det er høyest, det er største punktet rundt nær området. Ja, det er riktig. Det punktet der er et lokalt maks, fordi at det er bare maksimum i nabolaget sitt, i nærområdet sitt. Mens det finnes andre punkter som er høyere, for eksempel det punktet der, så det er bare et lokalt. Så det kan dere, hvis dere vil, på side 181, som er del 1 da, i kompendiet. Side 181, så kan dere skrive på her lokalt maks. Lokalt maks på side 181. Og det punktet der da, hva er det? Det er lokalt min, ja. Det er helt riktig. Så da kan dere skrive på lokalt min der nå. Og grunnen til at jeg ikke skrev på at vi hadde ikke lært begrepet lokalt og globalt før del 2. Derfor går vi nå tilbake på side 181. Det er 177. Åja, det er 177, ja. Ok, jeg tror det står på 181, ja. Ja, det er samme graf, men det er ikke med. Men du får gjøre det. Ok, 177, skal vi gå dit da. Der, ja, riktig. Der har jeg skrevet det også. Bra. Ok. Bra. Så der står det også på 177. Men da spør jeg neste spørsmål. La oss sammenligne 177, for eksempel, den grafen der, med denne grafen. Det er jo samme grafen. Eneste forskjellen er det at her har vi kuttet av her og kuttet av her, eller som helt lik. For du ser, det er jo samme tredjegradsfunksjon, men vi har bare et begrenset definisjonsmengde, bare begrenset lovlige verdier for x. Så dette er definisjonsmengde. Det kan vi gjerne skrive på. Def-mengde. Det er altså en begrenset definisjonsmengde. X-en kan ikke være hva som helst. Og siden det er mindre enn eller lik, så er også 3 og minus 2, altså endepunkta, de er inkludert. Og da spør jeg spørsmålet. Det er helt riktig som det blir sagt her, at begge grafene, uavhengig av om vi kutter av eller ikke, har lokale ekstremalpunkt. Lokalt min og lokalt maks. Og da spør jeg spørsmålet. Stemmer det også at begge grafene har globale ekstremalpunkt? Ja eller nei? Nei, blir det sagt. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmål nummer 2. Hvorfor har da ikke denne grafen her globale ekstremalpunkt? Hvorfor har ikke denne noen globale? Ja, det er helt riktig. Og det vil jeg si høyt så alle hører det. Det er ingen begrensninger på x, derfor så kan denne funksjonen fortsette i all uendelighet. Så det betyr rent teknisk og matematisk at hvis du gir meg en tilfeldig x, 7 for eksempel, så blir det en veldig stor, altså 7 er jo her ute, så blir det en veldig stor, det blir langt utenfor grafen. Men da kan jeg alltid finne en større en annen x, som gir enda større funksjonsverdi. Så det vekst hele tiden. Så denne kan vi skrive på side 177, eller 181. Side 177, og eller, kan skrive begge plassene hvis du vil, eller bare en plass. Og eller side 181, figuren der, kan du skrive ingen globale ekstremalpunkt. Ingen globale ekstremal PKT. Kan vi skrive både på side 177 og 181. Ingen ekstremale globale ekstremalpunkt.
Så har jeg lyst til å gjøre en liten forskjell, bare for å diskutere en liten forskjell, men dog et viktig poeng. Og jeg er ikke sikker at dere skal skrive det i kompendiet, for da blir det litt rotete. La meg bare først forklare poenget, og så la oss bli enige om hvordan vi eventuelt skal skrive det i kompendiet. Når det står mindre enn eller lik her, det betyr at endepunktene, altså minus 2 og 3 i dette tilfellet, skal være inkludert. Det når det står mindre enn eller lik. Hvis vi tar bort denne likheten, slik at det x-en skal være ekte større enn minus 2, men samtidig ekte mindre enn 3. Det betyr at disse punktene her, akkurat disse endepunktene her nå, akkurat ikke skal være med, og da setter vi ikke sånn hakepil, man sitter bare sånn pil som dette da, i stedet for. Dette betyr at vi kan være så nærme 3, vi kan gå så nærme 3 som mulig, men det er ikke lov å gå akkurat på 3. Så vi har lov å gå til 2,99. Det er lov. For da 2,99 oppfyller denne ulikheten. Da er vi mellom 3 og minus 2. Så 2,99 er innenfor. Så 2,99 er innenfor, så det er lov. Men 3 blank er akkurat ikke med, og det markerer vi med sånne piler i stedet for den andre type hakeparenteser som i sted. I dette tilfellet, da har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Har nå denne funksjonen, da randpunktene ikke er inkludert, har da denne funksjonen noe globale ekstremalpunkt, ja eller nei? Nei, ble det sagt. Ok? Det er riktig. Denne har ingen globale ekstremalpunkt når den pila står der. Så da må vi kanskje viske ut dette her, da, slik at det ikke... Sånn, da er den borte. Og da er den borte, det er helt rett. Og da kommer spørsmål nummer 2. Hvorfor har ikke denne funksjonen global ekstremalpunkt? Fordi at her har vi et lokalt, det er det fortsatt. Lokale ekstremalpunkter, de er i alle tre tilfellene, så den er grei. Men hvis vi går hit, for eksempel til 2,8, da får vi i hvert fall et punkt som er større enn dette. Ja, hvorfor er ikke 2,8 et globalt maksimum da? For det er jo større enn det lokale. Hvorfor er ikke 2,8 som er cirka her? Her er cirka 2,8. Og det gir jo cirka 10, og det er i hvert fall større enn denne. Hvorfor er ikke dette punktet der et globalt maks? Det er jo større enn det lokale. Hvorfor er ikke dette et globalt maks? 2,8. Det er riktig som hun sier, og la meg repetere det. Det er helt riktig som hun sier. Og kanskje si litt mer teknisk i stedet å si. 2,8. Da sier jeg, hvorfor er ikke 2,8 globalt maks? Jo, fordi at jeg kan finne alltid en større x, for eksempel 2,9, som gir enda pittelitt større. Blir enda litt større. Ja, men da kan du spørre spørsmålet, ja, hvorfor er ikke 2,9 da globalt maks? Jo, men da kan du komme og si, jo, men hvis vi velger 2,95, så er det jo enda litt større. Så du kan alltid finne, uansett hvor nærme x, nærme 3 du gir med, x-en legger 2,9999, så kan de alltid finne et punkt som er enda nærmere 3-en, som gjør at du kommer enda litt lenger opp. Så det er ikke et spesifikt punkt som er større enn alle andre. Det er sånn at de alltid kan finne et punkt som er pittelitt større. Og når det tilfellet, altså når randpunktene ikke er inkludert, da har vi ikke globale ekstremalpunkt. Det betyr at det er veldig avgjørende i forhold til den diskusjonen vi har nå, om vi randpunktene er med eller ikke med.
La oss prøve å skrive ned det her eksplisitt. Ja, og det her, punktet her, står faktisk nederst på side 186. Der kan vi skrive det på vår egen måte. 186, helt nederst der. Da skrev vi det ene punktet, at dersom definisjonsmengden ikke er begrenset, altså at du, x-en kan være hva som helst, da er det ingen globale. Det er punkt 1. Så vi kan faktisk skrive to punkt her nå. Så hvis vi la oss sammenfatte det her på en litt mer fornuftig måte på side 186. Det ene punktet er det her, men det er også to punkt. Så jeg vil faktisk skrive det på følgende måte. Og det her står ikke så godt forklart i kompendiet, så der kan vi skrive. Overskrifter kan vi ha. Ekstremalpunkt bare. Ekstremal PKT. Det er to situasjoner. Det er egentlig tre situasjoner vi kan ha. Det ene er når vi kan ha alle mulige x. X kan være whatever. Det er punktet, det er mulighet 1. Mulighet 2 er det at vi har x likt begrenset, men da kan vi enten ranne bare med eller ikke med. Så vi har metode 1 og metode 2 A og B. Så hvis vi har sånn tre situasjoner, da kaller jeg situasjon 1, og situasjon 2 A, og 2B. Det får vi kanskje plass til på side 185 et sted. Vi skal ikke skrive mye. 186, mener jeg. Det er de tre situasjonene vi kan komme i. Da skriver vi det veldig på kort form at x er med i minus uendelig til pluss uendelig. Nå skriver jeg det på en veldig kort form. Og det rare en der betyr e for element i, eller er medlem av. Det betyr at x-en kan være alt fra minusuendelig til plussuendelig. Altså x-en kan være whatever. Så tar vi situasjon 2a. Jeg vil gjøre det sånn, faktisk. Jeg vil ha sånn, 2, og så A der, og B. For situasjon 2, det at X har begrenset definisjonsmengde. X har begrenset defmengde. Det er egentlig bare to situasjoner. Generelt så er det faktisk det. Enten så er det alt mulig, eller så er det en begrensning. Det er mange forskjellige typer begrensninger, det er riktig, men det er alltid de to hovedsituasjonene. Enten så er det whatever, eller så er det en begrensning. Hvis det er en begrensning, så er spørsmålet, er randpunktene med eller ikke med? Da skriver vi her randpunkter inkludert, randpunkter ikke inkludert. Altså, rand PKT, også kalt endepunkt, er inkludert, og punkt B, randpunktene ikke inkludert.
Så på situation 2, då har vi har en begränsad definitionslängde. Enten så är randpunkten inkluderat eller så är det inte. Och vi måste se lite på från exempel till exempel på om det är globalt eller lokalt, för att det är så situationsavhängigt. Låt mig visa er en lite lurig situation som är en lite äckel fälla att gå i. Och den är många som har gått i. Så la oss se lite på den sammen. Så det här ska jag först skriva upp på tavla situationen, och så kan vi sammen finna ut hur vi ska placera det här och skriva det här in i kompendiet efter att jag har skrivit det. Låt mig tegna upp igen en sån figur som det här, bara i sån i princip. X här, f av x. Låt oss se att vi har en sån funktion. Sånn som det her. Der har vi f av x der og x der nå. Og vi trenger ikke å skrive på noen skala, den er veldig lik denne, bare at vi kutter den av litt tidligere. Vi kutter den av her, og vi kutter den av der. Og da spør jeg spørsmålet. Fortsatt, hvilket matematisk kriterium må være oppfylt for å finne et ekstremalpunkt? Vilket matematiskt, och det gäller både i den situationen och alla situationer som vi har snackat om, både den oavhängig av situation, så är fortsatt sån att vilket matematiskt kriterium måste vara uppfyllt för att vi ska finna ett extremalpunkt. Och jag säger inte om det är max eller min, det säger ingenting om, men att det är ett extremalpunkt. Vilket matematiskt kriterium måste vara uppfyllt? Stigningstalet är lik 0, det är helt riktigt. Med andra ord, den deriverade är lik 0. Det är helt rätt. Det gäller alltid. Oavsett om definitionsmängden är whatever eller begränsad, den deriverade måste vara lik 0. Men det är bara halvparten vi står in, för vi kan vi nu efterpå finna ut om det är max eller min, om det är globalt eller lokalt. Detta punkt här. Vilke type punkt är detta här? Av de typerna vi har snackat om, lokalt, globalt, max eller min, vilke type punkt är detta? Det är ett förslag med lokalt max. I skriver sånn i pam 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 max. Och frågeställningen kan ska stå här. Ett förslag är lokalt max. Kan du begrunda varför det är lokalt? För det är inom nabolaget. Ja, det är riktigt att det är störst i nabolaget. Det är helt riktigt. Ja, det är riktigt. Så i nabolaget här så är det störst. Det är också riktigt att det är störst i nabolaget. Ja. Globalt max. Globalt max, säger du, ja. Okej, okay, men varför säger du att det är globalt? För hon säger lokalt. Varför är det globalt? Helt riktigt. Innanför dessa begränsningar, låt mig gjenta det jag sa, för det var helt riktigt svar. Innanför den begränsningen vi nu har, så är detta här, punkten här, det absolut största punkten. Det är ingen punkt när grafen är så begränsad som detta här. Det är ingen punkt som är större än detta. Det är det absolut största punkten, så detta här är globalt. Oj så. Detta är globalt det. För detta är det absolut största punkten. Det finns inte ett punkt som är större. Men här var det. Ska vi se, låt mig gå tillbaka igen till den situationen då. Där. Och så sån och så sån. Och då hade vi ja, den där, då var det sån. Sån. Och sån. Då är det här globalt max.
Det var det vi skrev. Og så her var det globalt. Min. Fordi at dette her det absolutt minste punktet på grafen. Og det her da, hva kan du si om dette punktet? Lokalt eller globalt? Hva er dette her for noe? Hvilket punkt er dette? Lokalt eller globalt? Globalt minimum. Riktig. Så det her er globalt min. Og hvorfor er det globalt? Finns det noen punkt som er mindre enn dette? Nei. Det er ikke nok med at det er minst i nabolaget, for det er også riktig som du sier. Det er minst i nabolaget. Men det er også minst globalt sett. La meg ta en analogi som jeg synes er ok da, i denne sammenheng. Hvis du for eksempel er Norges mester på skøyta, da er du best i Norge. Men du behøver ikke å være verdensmester for det. Men du kan være det. Så det her er på en måte, du er best i Norge, altså, eller ja, her blir det best da, Max. Du er best i Norge, så du er best i området ditt, i nabolaget. Men ikke nok med det. Du er faktisk best i en global perspektiv. Du er verdensmester i tillegg. Så det vi kan gjøre, den figuren der, den tror jeg ikke står i kommandiet, så nå kan vi sammen finne ut hvor vi skal ha det hen. Og hva foreslår dere? Hvis vi går på side 185, da, den var litt pakket, men får dere plass å skrive det øverste venstre her, for eksempel. Hvis dere skriver veldig smått, øverste venstre på side 185. Ja, 185, ja. Helt øverste venstre på side 185. Så kan vi bare tegne den her i prinsipp. Den prinsippfiguren her kan vi tegne på side 185. Den kan vi tegne da, bare sånn i prinsipp. Ja, det er et godt spørsmål. Nå må jeg tenke meg om. Ja, det er riktig. Det er rett. Dette er lokalt. Max. Det er rett. Og det her. Nei, vent, nå må jeg tenke meg om. Nå ble jeg usikker. Så ikke si noe feil nå. Ja, det her er et lokalt minimum, er det. Det er helt rett. Bra poeng. Så dette her er et lokalt minimum, for det er jo et bunnpunkt. Dette her. Selv om det er høyt oppe, så er det fortsatt et bunnpunkt. Det er bra spørsmål. Og det her er hva for noe? Er det lokalt, det er vi enige i? Men er det maks eller min? Det er maks, ja. For det er størst i nabolaget. Altså i sitt lille nabolag her, så er det størst. Men hvis nabolaget er for stort, så er det ikke. Så det er bare umiddelbare nabolag. Og samme her er, i nabolaget her, så er det minst. Men det er bare lokalt best i sitt lille lokale nabolag. Så det her er da lokalt min, og det her er lokalt maks. Når dere har tegnet av dette der, så går vi på side 187, som da skal vi prøve å oppsummere i alle fall deler av dette her, på
med i en veldig viktig setning som er faktisk verdenskjent i matematikken. Og den kalles ekstremal, altså setning, altså en læresetning om du vil, såkalt teorem. Teorem som heter ekstremalverdisetning. Ekstremalverdisetninga. Ekstremalverdisetning. Og så kommer litt teknisk greier, at dersom f er kontinuerlig og definert i et lukka og et begrenset intervall, så skriver jeg kort versjon f av x. Den er altså kontinuerlig. Kontinuerlig. Og så skriver jeg bare AB. Og det her er altså når vi har den type parenteser, da skal A og B være inkludert. Hvis vi husker fra det aller første vi lærte om i kurset her, så var det faktisk på å si det aller første vi lærte om. Så ser vi her, dere skal ikke slå opp her nå, her er mengdesymbol. Her ser dere at når vi har den type, den røde her nå, den type parenteser, da er det lukka. Det betyr at A og B er inkludert. Når det er den type parenteser, piler, da betyr det at A og B er akkurat ikke inkludert. Så her kalles det åpent intervall, og det her lukka intervall. Men siden det her er lukka, kan vi skrive sånn. Parentes. Lukka, og det at det er lukka, det betyr at endepunktene, randpunktene, er inkludert. Da vil f av x oppnå både globalt og globalt maks og min. Maks og globalt min. La oss skrive ned det der, og på side 186. Og deretter prøve å forstå hva det betyr. Ekstremalverdisetning, dersom funksjonen f er kontinuerlig og definert i et lukka og begrenset intervall, altså at det ikke kan være whatever, skal jeg si. Da vi er vi altså i situasjon 2. Da vil det oppnå sine globale makspunkt uansett. Så bare vi er her, altså når vi er her nå, og det var da situasjonen, randpunktet er inkludert, altså i 2a gjelder ekstremalverditeoremet. Kun i situasjon 2a. For hvis det er åpent, det betyr at A og B ikke er inkludert, forget it. Er det lukka, det betyr A og B er inkludert, da er det alltid sånn at det vil oppnå sitt globale maks og min. Og det ser vi jo her, at her er det globalt maks, og også her er det globalt maks. For vi ser at her er situasjonene og eksempler på det. Her er det lukka og begrensa, for her er det fra minus 2 til 3, her er det inkludert, så det er lukka og begrensa. For det er den type endepunkter. Da er det globale maks her. Det var tilfeldig vi så som lokale maks, men sånn er det ikke alltid. Men det er alltid, det er globalt. Uansett, bare randpunktene, endepunktene er med. Altid, uansett. Og det ser vi også her, hvis du har noen andre rare situasjoner, der du kutter enda mer, så er det en ny situasjon. Men det er fortsatt sånn at endepunktene er med, altså vi er i situasjon 2a. Og så lenge endepunktene er med, da er det alltid sånn, uansett, og det finnes ikke ett eneste unntak i hele verden, da er det globale minimum og maksimum, er der. Uansett, alltid.
Det är situation 2A. Då tar vi oss en paus.